Og så skal jeg overlate scenen her til deg, Trond Strand, leder i offentlighetsutvalget og kommunalrapport, for nå får vi altså åpenhetsbarometeret. Åpenhetsbarometeret, det et dugnadsarbeid, en måling, samarbeid mellom kommunalrapport og pressens offentlighetsutvalg. Jeg vil takke kommunalrapport for at vi får til denne viktige undersøkelsen. Spesielt takk i år til Sindre Granli Meldalen, som i vårt sekretariat, som har gjort en stor jobb med å få dette på plass i tide. Så til barometeret. Er det høyt trykk på åpenhet i kommunene? Det er faktisk mye som peker i riktig retning. Spesielt gledelig synes jeg det er at landets kommuner synes det er moro å score høyt, og at mange kommuner bruker undersøkelsen som et redskap og motivasjon for å gjøre det bedre ved neste korsvei. Senest i går så leste jeg Budstikka at Askers kommunedirektør brukte fjorårets dårlige resultat på en konstruktiv måte. Vi har gått gjennom punktene i undersøkelsen for å forbedre de svakhetene vi hadde i fjor, sånn, og la til at kommunen har en ambisjon om å bli enda bedre neste år. For oss er det veldig viktig å være åpne. Det er grunnleggende viktig med tillit til kommunen, sa kommunedirektøren. Jeg er så enig. Og jeg er glad for at arbeidet vårt legges merke til og bidrar til endring. Britt Sofie Hestvik, ansvarlig redaktør i Kommunalrapport. Det beste for innbyggerne og lokaldemokratiet. Vi ser det viktig å undersøke hvor åpne kommunene er, vise fram de gode eksemplene til inspirasjon, og sette kritisk søkelys på de som har en vei å gå. Det er nok av dem som kan bli bedre også, selv om vi ser gode resultater. Dette fungerer jo godt i åpenhetsbarometret, eller med å bruke åpenhetsbarometret, så opplever vi at vi får satt søkelys på åpenhet og innsyn på en god måte. Og det er jo flott, som du også nevner, å se vinnerne som står stolt fram og sier at dette har de bestemt seg for. Da er det mulig å få det til når man både på administrativ og politisk side bestemmer seg for at vi skal ha åpenhet. Og de forteller også om at de opplever tillit gjennom denne åpenheten. Samtidig så viser jo barometret at det er noen kommuner som har en vei å gå. Det er for mange som har det. De bør opplagt lære av de beste og bidra til en god utvikling. Og det vil Kommunalrapport selvfølgelig fortsette å være vaktbikkje på. Nå skal Thomas Frigård, journalist i Kommunalrapport, presentere hovedfunnene i årets åpenhetsbarometer. Vær så god, Thomas.